Hun er riktignok bare kvinnfolk, men i dette yrket er tispene, om ikke sterkere, så i alle fall like utholdende som sine mannlige kolleger. Og enda er Sami ingen ungdom lenger. En slik hund må ikke bare ha en god nese, den må også kunne alle de alminnelige lydighetsøvelser. Den må for eksempel kunne gå fri ved foten og holde seg der i vendinger til høyre og venstre og helt om. Den må kunne stå stille når den får beskjed om det, og finne seg i at føreren går fra den. Og den må stå rolig selv når føreren går forbi den på ny, så lenge den ikke har fått ordre om å følge. Akkurat som når det gjelder å undervise barn, er det viktig å utnytte hundens naturlige trang til å leke.